en halvan til. Det er godt at man være her. Deilig morgenmatter. Og så blir det som du tog, så kjærer han ikke noen tutsi mot i døra. Man sier det at hvis man smaker silver som til døra, så smaker det nekk bedre. Så det er sagt. Evne som vi skal ta oss om, eller som vi skal ta oss om, at taka Ábyrgd. Arren færre, man sier, at ta oss om hva at taka Ábyrgd. Så kom jeg til oss som mer generelt Ábyrgd, mener vi ut i andre løyven. Og da jeg mener i andre løyven, så mener jeg ikke bare tala, ganga møte, jeg mener løyve, det andre løyve, vi som endrefødt, vi som frelst, det tjonarbandet, kvonen, mævren, bøttene, arbeidet og ødel livsvisvirskifter. Så det er det som jeg mener vi. Men vi kan også vente spørsmålet som sier, hvor taka folk ikke Ábyrgd? Hvor taka menn ikke Ábyrgd? Og jeg får taka det fra 2 vinkel nå, og jeg får vise det til et prinsipp som må være livende i okra løyve, hvis vi skulle taka Ábyrgd. Og jeg får enda si dette. Hvis det ikke her, så alt flunkande lyka mykje. Så lursa vel etter, det er viktig. Ja, trolig viktig. Så jeg ikke bare helt kjøtt, jeg byrja vi Herren Jesus Kristus selv. Nå han må være den personen som visste hva det var å taka Ábyrgd. Omkant og hever nekar så fullkommen, gjør det så rett, alt fra punkt til prikk som Jesus Kristus. Han gjør det alt. Han var fullkommen. Han var god og menneske, det vet David, og han var god og menneske, men han gjør det fra punkt til prikk. Men det er ett som var høvespunktet til Jesus, som måtte oppfylles hvis han skulle taka Ábyrgd. Hvis det skulle være en avgave for oss som ble frelst attana, så var det ett Jesus som måtte gjøre. Og hvis han ikke gjør det til ham, så var alt flukkende noe mye. Det vil si at det fullkomne livet som Jesus levde i hele hjørnet. Onker sier, Jesus okra fantastiska firmynd. Jeg sier, hvis Jesus bærer okra firmynd, så er det mer grunn til at jeg kan synte i åkken, økkel over mennesker. Så hvis Jesus bare jekker av folken som er fullkomne mennesker, ønsken av åkken klarer å finne hasen etter. Så det er et prinsipp som Jesus skulle gjøre. Og Jesus sier det selv i Johannes 12. Han er kommet i endanen av sånne løyve til bare noe, vi kan si at det er det tøymer, og han har fyrt av Golgata kross, og så kommer han til klimaks i sånne løyve, og han sier her, i Johannes 12, og vers 23. Leper bare direkte inn i teksten her. Han sier her bare, for helst tror jeg boja, så for jeg tror jeg betyr jeg. Så du kan også bare lurt av så vil jeg. Her sier han, Jesus var et høyma. Tøymen kommet, at menneskesonen skal være durmetter, etla skal være durdar gjørt. Hva tåser Jesus om? Han tåser om en tøyman. Nå tøymen kommet, da færen skal durdar gjøre sonen, og sonen skal durdar gjøre færen. Hva er det? Så sier han hvor er. Vers 24. Sannelig, sier jeg tikkum. Fettler ikke kveite kottene og gjør noe døyr. Vær bæsj et øyne kottene. Men døyr til, vær til nekvann avvokst. Og så sier han hvor er. Tann og elskar løsvitt. Det er mest langt, han sier ikke, jeg er ikke løs, han sier tann, det er loknøtt. Tann og elskar løsvitt, misser det. Men tann og heter løsvitt i jesu høyme, skal hava det, og hava evet løv. Kjent vers. Men legg mest til. Jesus sier, nå får jeg dødj. Færre, kottene som fettler i hjørna. Vi kjenner at det er eple, hvis eple for hjørna, ta døyr, og det råttnar, ta det oppader, så kunne du kanskje suttja parst av det gamle eplen, men ut fra det råttne eplen til deg, og kunne tutsja omre eplen, på samme av kottene. Det er faktisk prinsippet for vokst. Jeg sier, jeg må dødj. Og ta i dødj, og hvis jeg dødj, for vi vil han dødj, så får det bare nekvann avvokst. Det hokser til noe avvokst over vår. Det er millioner av mennesker som er frelst gjør noen søvn. Ferdig av apostlasøvn, og leser 3000 blå frelst, 5000 blå frelst, og så leser du bare mange, så helt du på tal og pæt, så kunne ikke telle mer. Det er veldig avvokst. Men hvis jeg spyrir til henne spørsmålet, hvert var det som kunne fåre Jesus av ferdig av Golgata kross? Hva var det som kunne fåre Jesus av ferdig av Golgata kross? Jeg kan lese vers 25. Tann, vi elskar løsut, misser det, men tann i heter løsut, i Jesu høyme skal ha det. Stil at Jesus elskar løsut, i Jesu høyme, sier hva skal ha? Jeg er slett ikke galt. Jeg får bare være her, jeg får få meg et hus, og jeg får røyse meg rundt, og jeg får hitje etter kunst og ødlens ting, jeg får sagt ja. Da er han ikke. Hva er det så hent? Så vær bæra til øyne.
Forstreiten fire at Jesus kunne døyla seg sjálva. Det var det han døy. Det var forstreit. Han sier, fettel kvart kan ikke døy, så vil det bare døyla. Så Jesus var øyelig bevisst om, han har alltid undergivet ferien, han har alltid tatt målet for eia, han gjør det omkant det som han vil, han gjør det alltid vilja syns. Han sier i Johannes 4:4, mæter moin å gjøre vilja hans som sendte til mun føye. Hvis ikke han for å slappe av, så er det alle som sier det her blir fortapt. For den eneste øyne er for lovan til helvetes. Dei, skulle han døyla seg sjálvan, så måtte han dødja. Han måtte hæta løyve i hessen heim. Det er farlig til å elske løyve i hessen heim, til så døy han ikke. Men halleluja, han gjør det ikke. Deien tid er et utrolig størst blendermål. Jesus døy fri vilje til å gå til det kross. Og når så høyre jeg etter til å si Jesus blødde ut, det passer ikke. Jesus blødde ikke ut. Så det er stundet så jo når han blå vattnet. Jesus gav opp andan. Det er sikkert Jesus valgte at dødja. Jesus er ikke prest å døy. Han var fullkommen. Lønnen er synder gjør deg. Jeg sier ikke. Han veler at dødja ut av Golgata-kross. Han sier, for jeg hendet til den her, gjør i andre måten. Han var en øyelig, barnaktig bøn som jødene gjør. Han sier, jeg gjør meg ut, og nå velger jeg dødja han døy. Det er vel. Det er utrolig viktig som han dødja. Og så er det her som hukser seg om, så er det vi har hørt, og vi har hørt øyne av Jesus døde og Golgata-kross, men her ligger, Jesus tåler ikke bare om seg. Heter et prinsipp vujar. Han sier vujar, Paulus sier Galaterbrevet 2:8, Galaterbrevet 2:20. Er krossfestet ved Kristus. Er krossfestet ved Kristus. Og nå er det langer jeg som lever. Kristus lever ui mer. Det vil si at da Jesus døde for 2000 år siden, så var det ikke bare Jesus som døde. Han tok fra den øyneste øyne som sitter inne i Jesus med Kristus. Han tok han, og han døde vi om, vi døde vi om. Den gamle Adam, alt det som her er bort. Og tar oss opp at så riset opp at som spilte nødje personer. Det vil si at det gamle. Rombrevet 6 sier at vi var gjære. Det er ikke bare mynd av døden. Å være gjære vår at hva du kan gjøre for fram til gjøre for å vise at du er deg. Jeg har selv vi til å gjøre med mann. En person døy, så er det folk kommer inn, vi ja. Alt er veldig godt da. Men ta en og ser at kystan fer nyer og i grøvene. Da vet man. Mamma kommer aldri natt inn i hendene høy. Hun er liv i hendene høy. Hun kan høy som dårlig. Altså akkurat på samme som Jesus sier. Du er liv i hendene høy, da Jesus døde Golgata-kross. Du døy vi om, og du er opp at vi om. Kjær dit, ta personer som ikke ser handen sannleggen, og lever i hans sannleggen, og har jeg andre ikke handen sannleggen livende i okra livet. Du kan aldri takke Ábyrgd. Du ser så sagt han bruker et våpen. Hva skjer han? Han vet at du er frelst. Han røyner åkken bare å få til seg Jesus døde og Golgata-kross. Han vil ikke få åpne til seg at du døy ved Kristus. Du han vet at hvis vi vet for å elske hendene høy, så døy vi ikke åkken selv. Hør det? Så lever jeg i mitt liv. Jeg kan gjøre møte, jeg kan gjøre nekter, jeg kan synge, jeg kan gjøre penger, og jeg kan gjøre alt. Men jeg døy ikke selv. Det er bare jeg, så kom jeg bare Jógvan Jacobsen. Og til for en forretter av å være oppvaksen øye, det kan jeg faktisk høre til. Det er utrolig godt. Men selv øyesfolk må få opplevende samlet. Det er ikke bare klaksing av det. Alle folk må suttje det der. Jeg har jo ikke å bære til dem. Absolutt ikke. Hilster som stender her på et, er 45 år. 2. september ble 45 år. Glad for ikke å være det. Så alt som er faktisk skal. Er 45 år. Og nå begynner jeg å gjenge nere. Dette holdt det for grøvene tid. Og det er råttene. Det er så opphattet, og nå står det like, kjære tid, det er så viktig. Jeg vil du se henne sammen. Jeg spør ikke om du var frelst av Zarepta, for du var 14 år gammel. Jeg spør ikke om du var av at du er deier. Det er noe som liv. Det er Kristus som lever i meg. Og takk for Kristus. Skal du døyla deg selv, så måste du suttje han sagt. Vi må tromme han sannleggen samkom. Det er sikkert vi tar seg nekk for lyd om det her. Og ikke er så tragisk som å suttje av bøten, eller trellvaksne menn, som boner, altså i naturliga løgnen, men baby andalige. Det kjenner ikke han sannleggen. Du kan ikke være bygg for andalige kjenner sannleggen. Det er rævlig viktig. Det er utrolig viktig. Paulus sier en annan, det er så færdig liv på andre måten, det er bare suttje at jeg støyer for meg og røyner liv mot liv. Paulus sier så snart i 4. Korint kapittel 2, vers 1. Nå skal jeg bare. Men det naturliga människa är det här till hållet, till bara till det som fall, och synda fall. Till hållsliv, ja.
spærlig hållsløv. Men hitt naturliga människa teker ikkje det tog som andre gods høyre til, og lekser mest han sier, til honom dorskaper. Han kan ikkje kjenne det til det har vært dømt andalige, eller det har vært dømt en andalige nåt. Du kanst ikkje, hvis du kjærlig sammen. Du kanst ikkje tåkna skot. Forstår at en person løslig i samkommen. Hvis ikke ser han på sannlagen her, skal løye samkommen. Han kan ikke løye. Han do bare taka metoder i hessen høyme. Han do bare taka det inn i samkommen og bruka det metoder. Han ubrukelig. Han en pest for samkommen. Forstår at det at 2 år gammelt barn blir sett til å styre høymen til dykkom. Og så skiller vi. Det nek slikt, det nek bånd, det stått til fisten. Så ikke nek nere. Det er alvarsamt. Så det handler ikke bare om å ta Ábyrgd. Det handler også om å kjenne noe til noen personer, til de som er eldste, til noen kvalifikasjoner som skulle til for at ønsker å være en eldste, ønsker å løye. Det er jævlig viktig. Så jeg vil vise et døm fra Gamla testament av en personer som frelstor, endrefødder og ikke evig om det, men han misser god ur eksjå. Og det Asaf, det er sånn 73. For ikke gjør alt det som Asaf sier, men vi tar noen ting fram om Asaf. Så her lyser nå en person som holdelig. Og som, ja, han ser Jesus stå i for med det golda krosset. Han ikke kom langt, han ser ikke mer. Det er det som er tross jo. Og han lever ikke ut. Så tar han her som 73 vers 8. Legg mest for at Asaf sier det. Jeg kjenner Salm. Salmer etter Asaf. Ja, god gaur vi ussel, vi teg og hava rønt hjarta. De som har rønt hjarta, det de som retteskjør, det de som frelst, det de som rønt seg i dyra blå Kristus. Så sier Jesus ikke deg her, men det er ikke fram etter her. Så Asaf finner rønt hjarta. Han som har rønt hjarta, det kan bære av de som frelst og de som endrefødt. Han glæver, han sier det, ja. God gaur, han gaur i ussel, han gaur til høylo, og han gaur med. Jeg finner rønt hjarta. Men så sier han at nå får han flashbacks. Han får atter tøyene, han får ta som en tøyerskøy i sin liv. Han sier her i vers 2. Men det var tatt vi av føtter og mine snava. Det vant jeg løyt jo av sti min jok. Sagt du? Hva er det som gjør at han nesten misser fotfest? Han tror han kan omgå at missa fotfest og færre ordentlig sitt. Oi, det Paulus sier i Rombraun 6, forstand. Sint skal ikke råd ut til de kjøpte lov om nei. Slipper sintene råd i en tryggvant, så god ikke hilt seg lyfte. Han ikke hilt seg lyfte. Han er ikke bare 24 råk, han er ikke bare 18 råk. Han er øysten. Han sier ikke at vi ikke skulle sinta, men slipper ikke liv ut. Men her synes jeg han er ved å snava. Hva er det som gjør det? Er det at han begynt å trekke? Er det at han lever avtrykk mot kone? Nei, han sier hva igjen. Vers 3. Tøy øvhunda i hinnom hukmøy, ta I sa ta I mun kjekst vel og godløse tørre. Rævligt. Det som hender her, han missunder den godløse. Hvor det godløse? Til det bjør ikke livet djupt ut I sin. Til det som lever sutt liv, og som god slett ikke til, og til livet. Og han beskriver det, at jeg kan lese det selv, når det fer opp til himmel, så hvordan det lever. Han missunder tøy mot det livet. Hvor gjør han det? Det han for en elsker liv I sin høy. Han sier hvor vers 4. Tog teg, altså teg god leser, det som liv utan god, det holdt liv. Tog teg fri for motgenge, lyka inntil teg dodja, og lust med torra frusk og avskjært, sier han. Da jeg lett til som han så leser jeg 8-4. Og en dag, ikke lengst han, så leser da jeg skulle lese en sånn arbeid ved ham, så sier Ruth Agnes, en 14-15 kjøtt, og en 16-16. Jeg sier bare å lese det for deg. Jeg sier noe sånn sier. Så leser 4 vers. Så sier jeg her, Ruth Agnes, hva er galt? Både så kan feile. Jeg kan si at feilen særlig i 4 vers. Så jeg leser 8 så løste det. Tog teg fri for møtganje, lyk inntil teg dodja, og lus med torra frusk og avskjær. Båar såd. Nå stolt jeg at det såd. Båar såd bare. Baba, han tog seg bare til han dør. Han tog seg som 18. Amen. Hatta var feil, sagt du. Asaf hever mist eksja. Han hikker bare etter hesen løgn. Han vet vel at vi skulle dødja. Det er vi død. Vi husker ofte mye han har snakket ofte om
at ha pensjon og alt det der. Og så enda ofte der vik og så enda vi den Eddelsheim. Enda Eddelsheim. Ikke Eddelsheim. Vi enda grøve. Det skjer ikke. Altså, det er bakka vi. Det skjer det. Asaf livor bæra som hetta var alt. Hetta alt. Han ser bare hentan høy, og sier du, hva som gærlig til Asaf, det ikke røyna mer, det ikke genga bare møte, og det ikke må reagere mer, han har mist aksjonen. Nå, jeg vet det gamle testament, vil jeg si, han har ikke sett at han deg, han har ikke livende samfunn ved god, og så sier han, han lever lengt ut i sin, nei, det er han ikke, du lurer etter hva han sier, lever livet, 13. vers, det er ikke hva han sier det. Ikke batte at jeg helt hjertan og røyna, og vaska jeg mer hendene og sjakløs. Han røyner alt hva han kan. Han røyner livet og tøylet lov. Han gjør det i hvis han kommer til tempelet, og han tilbyr. Han gjør ødelse tingene her på en. Men ikke batt. Ikke batt. Bare er til han ikke driver. Ikke driver. Ikke til Per, ikke til Paul, ikke til han. Så er det øynene som til han. Her er bitterløyde og alt. Og jeg må annars køyre alt sjålet som er. Og han sier, hvor er det? Jeg var korskene plava vår, vers 1. Jeg var korskene plava vår løye lenge dagen, og hver morgen kom til min vitik. Hatta veit Satan utrolig vel. En tryggvante som er endreføtter, som er frelstor, som er opplivet Herren Jesus Kristus, og fettel nir hatt han i våje, og for å livet av livet. Han veit at det mangler nære. Jeg vil si at de mest ulukkelige menneskene, hvis de er fattelig og er kristne, så er det de som er det. De vet at det er nære bedre. Alt kommer trygt. Ikke gav møyning. Alt var rikt. Alt var gjerigt. Det er oversatt. Det har vi skjuttet med sammen. Og legger mest og sannsyn, hvor er det så ønskjå? Nå er han kommet til sånne sannsyn, men vi lever bare først frem her fra Suttjava. Elusi, han som han er her nere. Vers ønskjå, legg så mest til. Så langt som hjertan mot var bøkst. Han er langt hjertan, men det var bøkst. Så langt som hjertan mot var bøkst, gnei jeg det nøyre møyne. Jeg var dyr og fæta i ønskjå. Jeg var som fæ og i møtet her. Sars du? Jeg var skolet på at jeg kunne lært langt fra pikka det lav. Til å si at jeg vet bare utviklet fra meg Jakob. Hva skal jeg ha med vil gjøre det her? De har sagt det før. Jeg mener ikke alt. Jeg lærer løyfrø. Jeg hater jeg vil kjøre. Jeg hater løyfrø som heter fæan han kjølva. Mener det. Men vil jeg det hente? Hvis du lærer det her, vi stammer fra Jakob, du blir ikke fra Jakob. Men du er ikke henter. Du får oppføre det som en Jakob. Det er først. Det er rævlig alvorlig. Jeg hadde ikke bare en lydel feil. Og jeg husker ut, danskere utsendelse til det her, og nå husker med det. Jeg har blitt nekvar i Danmark, og husker jeg kjøvald som er i form av lydsen som er danskere. Vi kommer. Og jeg gav i Danmark, det er virkelig. Men så er det skjer med hjertet, så at en sending var hvordan et menneske oppfører seg, så sier så danskere verste. Ja, mennesket er et meget sosialt dyr. Det er ganske vanligt. Vi fant dette som før. Dette var det lært etter. Og det er det jeg vilje. Så jeg har sagt, og dyr. Jeg vet ikke nekker at jeg har hund. Jeg vet at Sverige har hund. Han er her. Sverige kan prøve at for at det kvant det at bruke 2 timer og lese Bibelen for hunden seg. Hunden sier ikke amen. Han kan si voff, men han sier ikke amen. Han kan ikke fæta det. Til hatt han i våje, satan vil få åkne. Han vil få åkne ned av djauran i våje, så vil ikke suttja veri av det andre. Det er vel til å være frelstor, og å være baby, og ikke suttja. Jeg suttja det utrolig ofte han vil faktisk som tås vi. Ja, det trobløst fra livet, til slett ikke omstøvende. Til hvordan det er suttja. Jeg mener det. Og så er det, han sier, og her er altså, alt er av holdan og til livet. Alt er kjell, alt er skaft. Han er brøydings. Helt kjell. Vil til et annet punkt i vest. Så kommer brøydings. Men legg mest til hva han så sier. Så sier han 15. Men hei er sagt så. Hei hildi jo afram og oksa så. Hei hildi jo afram og tala så. Så da skal jeg tala. Så hei er vi troleser i alt badna tøyna. Hva er det med? Hva er du livet på hand og maten? Du kommer å møte. Du gjør alt tidslig rett. Annars, du er ikke avversken at du sover til at du har døtter. Det er måst du øyne suttja. Det må øyne suttja til deg, og komme ut til at du ikke er. Så er det litt rett. Når er du sørst, tidsi ditt baden, og sagt ved baden til at tidsi ut, og sagt, jeg elsker seg også. Jeg elsker Jesus. Baden suttja øyne vel, om det er bare sjåløver. Det er ikke sjåløver av løyve kærlighet. Jeg snakker ikke mer fullkomne her.
men elskar Kristus. Det så alvarsamt til okkom. Jeg tror så det flere folk som her, at jeg har trobløkket vi faktisk, at venda vi tog det var ikke så som det åtte jeg var i heim. Alt ser godt ut, og det nekter om noe hatt. Men så det, han begynner å slutte, det ikke bare jeg, til han kommande i atten. Til han kommande i atten som øysen hos man forbuer. Ta i grunn 16, ta i grunn der for jeg skiljer hetta. Tykte det med oss svart, ja, det er ikke så svart. Kanskje du sier til hos her, det er ikke veldig mye løy til svart. Ja, det er svart. Så sier han, hvor er så sier han brødning. Inntil, nei, ta i grunn der for jeg skiljer hetta, så du, Larsen ikke røyna vår. Larsen er stekke opp og grunta, sette seg nyer. Lesa Guds ord, vi har det andre gjerne livet til grunta, så hender dette vers 16. Inntil det fører inn i halvdom Guds, og leie til merskes kvosse ende torra verker. Leie til ende torra verker. Sagt du? Det som fer asa først stekke opp, som så, ja, det kære ikke Guds. Men kære ikke Guds har vi tvær suger. Det er god mat døma sin. Hvis god ikke dømte sin, så han ikke kunne være kærlighet, så han må bare lete alt steg til. Han begynner å suttje, og så beskriver han hvordan det er godløs, og det var rikt bostor, og nå begynner han nemlig å suttje at dette løyve er fallet så stort, og hit er det langere løyve, og han begynner å suttje døm. Hva til? Det er rævlig viktig. Selv om det er frelst, er det øyne avvære om dømgods. Det sier det øyne bruk for å høre det. Ikke det vi føler vi får fordømt. Men du synes det er konsekvenser ved seg. Jeg vil si at det så var snart. Om jeg vil uttrykke noe redan, det god fyrirkjønne. Og god kan fyrirkjønne. Man ikke god det. Men konsekvensen er handlingen for aldri vekk. Det er ferdig her. David fikk fyrirkjønne, da han heter hår, og mår, vi bedt se på, og drep mannen Urias. Jeg har fyrirkjønne, ikke god det. Men så sier Herre, men svøret skal aldri vujtja fra huset og innom. God teker ikke konsekvensen av syndene vekk her. Det gjør han ikke. Det er jævlig oversatt. Men det ser altså. Peter sier, hvor har et søvn om sånn noen morgen? For jeg avhører at jeg må ikke ytla skikke seg. Men hva gjør jeg ofte det? Jeg blir svekk av å høre det. Du må ikke høre. Det kræver sånn elsker det snakk. Come on, præt av øyne. Jeg goder høyla over. Ikke som folk goder gjøla meg. Akkurat som ta var ung, og så sier jeg, hvis du ikke skikker det vel, så først unga gjøla. Så får Per unga gjøla. Forrige kom, og Per fikk han gjøla og lukka. God er ikke så sånn. Men det er ikke vi bedre god opp på handen av vår. Det er alvarsom at bære Guds ord fram og bære stakkars meg menn enda når vi snakker om tjokk som ikke å rora folk til lovande i helvete vi har som bådskapen. Vi må øyne i hava balans og vi tar vi præt på årgods og dømgods. Men til øyne er påstyr og søyer. Så han ser alvarsom. Han ser, ja, men det enda kanskje med døm og god for å døme det som ikke vender vi og det som ikke blir frelst. Så sier han hva gjør. Så kommer det påstyr. Vers 3, lev mitt i løyte. Men jeg vil i alt utsatt her, til å tidsi ui høyre hånd møyna. Sørst du hvordan bratt nå? Til å leie meg etter reiet høyna, og så gjerne teker du meg opp og i dård. Sørst du, nå ser han hva jeg. Det enda ikke grønne. Nå er han langer opp. Han ser det i andan. Hvem har vi i himmelen? Det er to som vi treie ångon etter å gjøre. Hva er det? Det er opprøsende løyv. Opprøsende løyv vil ikke fettla, og ikke gjøre skrøft. Jeg gjør skrøft. Jeg minnes enda for. Det er utrolig viktig å være her. Jeg minnes enda for her. Jeg vet ikke Zarepta her på en. Det er 12 kvelde. Kjentene var luttlar. Og Agnes og Rått var luttlar. Jeg var så møvfor. Jeg var så trøtt å komme høy. Og så sier Elin, fer inn og sier skolesang. Og jeg fer inn og sier skolesang. Og der ble jeg der her. Der litt sin mann sin nødvall. Der får du å grenja og alt. Og jeg fikk det ikke. Jeg eksploderer. Jeg ble så ytler. Jeg sier, Førsvång! Altså, ordentlig at det er bare bench. Bare bench. Og der får og der får inn. Og der er du stående, så hukser jeg, wow, jeg blodet jeg. Du får en mål her. Du kan stå inn i kameran og si det. Ja, hvis du akta pappa, så hei, pappa ikke blir så over. Hva skjer du med deg? Jeg levde en annen mål. Bare gjort det innrømmet. Det var kjatt. Jeg sier, herre, ikke må ha et litt. Jeg får inn, kameran, Agnes græt. Jeg leier meg knæ, sier Agnes gå. Jeg vil finne ikke pappa. Jeg var så, det er ikke rett, jeg var så, jeg vil finne ikke pappa. Jeg hadde ikke hørt at det, hun græt, og ja. Så leier meg knæ og bæ, og jeg gjort meg med synd for god. Jeg nevnte ikke at hun er ikke skaft.
I jotta i huset, hvor gjør det? Så det skulle vite hva det for. Jeg stand ikke skilt i folk. Slett ikke. Jeg kunne sagt at han ikke kan slætra, men det ikke. Slett ikke. Men jeg kan si alt. At jeg elsker Jesus Kristus. Jeg elsker hans råd. Jeg elsker mot kall. Jeg elsker mot lov. Og jeg kan vittna for deg, dette lov, du er bare, ja, vi må mengan ei mot okkon, og vi må mengan det lov, men hette her er det som jeg vil, og hatt det her som jeg vil, jeg må bare skulle si, at jeg skulle sitte som lov, og tog er det her, at det kanst du ikke, hvis du bare lever det, hvis du ikke sagt at du er deg, du er gjerra, du er krossfest, du lever det dette lov, du kan her, du kan leve det himmelska, det måste du sitte. Jeg vil trekke 8 år med træt, men livet mot løt. Jeg har bare tås 5 minutter forresten. 8 år med træt, fra nødvendig. Så det ber så vel til at være i tjenesten og ikke være andalig på tannmaten at det er sånn at det er deg og takke Ábyrgd for man løy. Da du flyger, lagt mest til da jeg til kjem, nå er det skjermer som er rutt, det er flytt, skjermer som nye, og så sier han at lufter ikke fer, så dette masken er nye. Vet du hva han så sier? Takk først masken opp at det, og hva er han så ivra han, jeg har tatt en veldig min, takk først masken opp at det, anda det himmelske luften ute, og ta kanst du hjelpe øret. Du kanst ikke anda hesa luften en forstand ut og hjelpe øret. Det må være en akkurat plan. Og det gjør det vi har suttet for deg. Men her har vi i åpenberingen kapittel 2. Jeg skal bare lese 2 verser. Og et sankmann i Efesos. Hette skjei veriga samkommer i Lutta Asien. Og sankmann i Efesos her var ikke gal. Det hadde ikke aktivitet. Han sier tid har haft nekva vår for motnavnsskuld. Tid har rønt, tar som sier seg apostlar, tar som sier seg alt det, tid har funnet det at det er det ikke. Tid har gjort alt rett. Tjernast han kører opp av stas. Det var ræv olvarsom av morgenen som vi leser ut i Hebron. Men så sier han vers 4, så kommer han. Men, åpenbering 2:4, men i havet til og i møtet til at du er ferdig fra innom første kærlighet. Hva er den første kærlighet? Den første kærlighet er at oppleva og kjenne Kristus av kærlighet. Dette må vi kvente. Jesus sier selv at vi daglig skulle av noen selv. Vi skulle daglig bære akkurat kross. Jeg vil sitte til deg og Kristus til jo. Han kommer sin kærlighet og han viser oss til den første kærlighet som vi tjener vi. Han sier at det er ferdig. Hvor? Det er blitt opp til ikke omrygg. Det er ikke mange alt. Så sier han. Ja, da er det hva skjer. Hugsa du om hver du er fattelig fra og vend vi og gjør som og versk som avår. Annars kom i at og skal flytta ljøsastakka ut og steg hans her mot vendringsfri. Da så taler denne morgenen, han sier, vend vi og gjør som og versk som avår. Jeg husker her, ja, men det gjør at det er rødt og versk igjen. Det er slett ikke ferdig her nere, ikke gjør det. Men legg merke hva jeg sier, vend vi og gjør som og versk som avår. Så Jesus virkjenner ikke versk, da vi ikke suttjer ved deg og risp oppi hånd. Han virkjenner det slett ikke. Sagt det? Vent vi og gjør som og versk. Sagt du, til behandla matan Jesus, vi døyla okkom. Da vi suttjer ved deg og i hånden, og vi er fyllt av hånden, og vi gleder okkom hvor han er. Ta er det at streimer kommer inn, og ta er det ut. Men da er sin streimer stekker opp, og vi bare gjør det av plikt. Det kjennes godt i slutt. Da sørste sankoman, Malkia, da stender Jesus utenfor i bekkar. Det er skjer. Vi tror vi negver aktiviteten som er gjør det. Jeg slipper ikke vi. Det var riktig inn i vi. Og rævlig alvarsamt. Så, ettertrætt. Så sier onkel, ja, men hva skal du gjøre? Jeg skal rinne en samtale av herre. Men legg mest til hva Paulus sier i 17. Korint, kapittel 4, og vi leser vers 6 først. Vers 6 først. Legg mest hva han sier. Han tar som onkel som er endrefødt. Men hendan skatt hava vi i løyrøyletum. Løyrøyletum er okkar lika. Hendan skatt hava vi i løyrøyletum, fyrir at den ometelige kraften skal være fra gode og ikke fra okkur. Nå får jeg spørre en spørning. Hvor er disse skatteren som er ui løyrøyletum, som er ui mer, som er endrefødt, som er frelst? Hvor er det? Vers 6 sier det. Hvor skal være det? Det er god som bei at Jesus skulle skunna fram i myskenen, er til han og jeg vil lette det skuine gjørst og okkara. Fyrir at kunnskapen om dårtgods og i asjon Jesus Krist skal løsa fram til øyne skal sige skatteren og i okkon er Jesus Kristus dårtgods. Han tar skatten her ut og han er en veldig kraft. Så sier han, ja, men jeg vil ha kraft. Jeg vil ha kraft. Ja, det er rett. Men legg mest til, du får ikke kraft vi er som så er bare så ikke kraften.
Lägg at det mest, lät hon dessa vers 1-3, nu at det kjenta verset. Men hentan skatt hava vi det løyrøten, fyrir at den og metra kraften skal være fra gode. Når virker hentan kraften Kristus ut fra oss? Ja. Hentan skatt, ta du sagt at Jesus Kristus en skatt. Ta han han dyraste skatter, han han dyraste ognen over alt jeg gjør. Da han blir det dyra. Sørst du på Jesus sier, til du fer fra det første kærlagen, til gjør ikke det versk som jeg vil at det skulle gjøre. Til han også helt rundt det. Det er han dyraste bære skatteren som Ta det. Tog det kærlighet, ta vi takka Ábyrgd, så det fyrst at vi fer inn og hava etter samfunnet her. Det er for å spyrja til hendan her spørning. Jeg spyr ikke om Jesus er den frelsere. Jesus den dyrebare skatter? Hugsa du om han, da du skal hava lyd i år, og fra sommeren så bryr du kanskje leir morgen, og leir bøyden. Ja, det kan ta gatt. Du leser ikke, du granskar ikke. Du hører ikke prøyro her som Herren, halvdjud om gods her, du slipper at oppleva god. Kære vinner, jeg vil si etter, vi mener det. Det er ikke å si, gå skjelden rett annet, det er ikke skjelden. Du er ikke verdt. Tjenesten til deg er ikke verdt. Skal det ikke være Zarepta, da mennene vil si til at vi får taka Ábyrgd, og så kjetta. Så er det, da du gjør dette, at du sagt deg, hvis du opplever Kristus, og opplever Kristus, så er det faktisk flukkende lukka mykje hva du gjør, hva det tjenest. Er du skrellemauer, er du stjåre, er du bibellærere, så har du alle kraftene. Men har du hatt ikke, så kan du være bibellærere, men du har det ikke. Det er ikke oversatt. Skulle vi ikke være for hos med det. Og skal enda ved Jesus, så skal vi bia, så er vi i livet. Lorsta bare etter. Det er Jesus sjálfur som på seg, Mattias 13:44. Rujtje himmelrujtje er lukt skatte, som fjaldur la i hjørne, men maver fann han og krekva i han. Og av glede om hentan skatt, fører han og selgte alt han åtte, og kjepte ta i hjørne. 45. Oppater er rujtje himmelrujtje lukt, kjeppmann, og løyta i etter hverher perlo. Ta han nu fann dyra ber perlene, fører han og selgte alt han åtte, og kjøpte han. Så snart vi er kristne. Det er alt etter hos Kristus, hos underfolk han er. Gå himmel ikke feir. Jeg pryser her for Jesus Kristus. Takk for at han døy. Takk for at jeg døy. Avfær måtte det være, ta vi samlet som bor herrens. Jeg flere menn, jeg enda kvinner og røsse opp og satt og feir. Takk for ikke bare for at Kristus døy. Jeg takk for at for å si halleluja, at jeg øyne i deg, og at jeg riser opp, for jeg bier for at anden skal tala til dere gjørst. Lær hetta vera levant her vid, man skal fløyre seg til, vøyta fløyre seg til, kanskje ikke ha det samfunnet, at du vera talar, og at Herren kan komme inn, og du kan oppleve seg kraften, for Kristus sier, og så gjerne djevene ut, om menneskefær. Signa løtna fram i Jesus, og signa alt det som kommer fram, og det som kommer fram, og Jesu navn. Takk for ditt.